Jeg vet ikke hvordan vel jeg orker det, men jeg får røyna. Jeg har jo en ualmindelig alvorlig bådskap. Det at det lærer oppe som brongla sjálvan glede bådskapen. Ikke bare om hvor Jesus men også krossarverket. Avherslan blir flutt fra krossen til det som hendte fra hans deia til hans opprørsten. Og tar nokta at hitje at hva skriften sier hendte her. Skriften sier det som hendte at han var deier til at han får nyer og prætka i fire anden som var i varvåslo. De høyla fra gamla testament som boja etter røys opp til å kunne fra til himmels. Han prætika i fire tøymon. Og så tar han røys opp til at han til visser. Disse falslærerne sier til at han døy andalia. At han lothaug og syndigare natturo og til at han døy andalia. Og at han gjørdest fangur Satans og at Satan pundi han og gjørde vi han hva han ville inntil han røys oppater. Og at han så at trea degi måtte endurføast. Og at alt hatta fremmint for Bibelen. Og ikke kristen læra sørste 2000 år. Men det bare vært hørt. Det bare vært hørt. Og sørste alt begynner vi EW Canyon, Kenneth Hagin, og så nu Kenneth Copeland. Og Joyce Meyer, og Creflo Dollar, og Øron, fastlærende Klotton. Paulus skriver til korintmenn, til at Kristus, i 4 Korint 8:16, til at Kristus sendte meg ikke at døypa, men at prætika gledebådskapen. Ikke vi åra og istømme, at ikke Kristi krossur skulle være gjørdur av ångare virkene. Til at krossar prætikanen fyrir tøymune glætast dorskapur, men okkon som frelstir, hon kraftgods. Krossar prætikanen. Tar prætika av Jesu Kristi krossar versk. At han døy for okra synder av krossen, og at han var griven, og at han har trea det i røys opp. Og ta i Paulus teker saman glede bådskapen, så det hetta, 4 Korint 15, 8-4. Herom framt brøvur, kunngjør til glede bådskapen, kvann prætika i tikkun, kvarjen til dørsni av tidsi vi, og i kvarjen til standa. Vi kvarjon òsni tid vera frelstir, tid halda og i minne til å seg minnast til, hva til prætika i tikkun, utan så til det var tru til åndsjes. Til at i avhende tikkun fyrst av öllun tea, som òsni teg vi, kvossi og i Kristus døye fyre okkara synder, samsvarande skriftenar, hver av krossen. Og at han var griven, og at han røys opp at du trea dagen samsvarande vid skriftenar. Kristus døy for synder okkara, han var griven, og han røys opp at du trea dagen. Det trutjer parstar til gledebådskapen. Kristus døy for synder okkara, han var griven, og han røys opp at du. Det avherslan. Det som gledebådskapen. Det som, hvis vi tryggva at Kristus døy for meg, av krossen neivare, som vi lauser her i 4 Korint 8:16, at det krossar prætikanen, som for okkon frelsa. Lat oss lesa det aftur.
Ty a krossar prætikan for tøymen og glætast dorskapur. Til tøymen og glætast dorskapur. Men okkon som frelstir kraftgods. Krossar prætikanen kraftgods. Til gledebåskaperen. Og hver det sutja vid kraftgods til Rom 8:16. Til at det skammest ikkje vid gledebåskapen. Til at han kraftgods til frelso. Og her sutja vi hva gledebåskaperen Kristus døy for sin drokkara. Ja, for det første at det krossar prætikanen. Jeg røyner å takke sammen omskyldu. Det krossar prætikanen. Det ikke det som hendte i middelen krossen og opprøstene, så har du malplassera. Du har flutt avherslene til nekka som skriften ikke legger nekka avherslu av. Slett ikke. Og her som skriften kastar ljus av hvert hendte fra tog Kristus døye til han løs oppater, så det at han fjør i andan og prætika for andan som var i varvarslo. Hvordan kunne han fjøre i andan hvis han ser ande døye? Det det som sier at han døye ikke andalige. Han løy deian og i ligamen, det sier skriften. Kalle Canyon og Hagen og Copeland og Creflo Dollar og Joyce Meyer for 34-5 helvetes falsklærere. Vi noen falskum gledebådskapet om en annan Jesus som hvis du trus tog og fylgjer tog, så farst du en annan anda. Ikke undalt du at her som fløyren av pinsun lærer til at frelst tryggvande folk kunne ha vettlar andar. Ja, tryggvande der sånn her, hatt det til var på og tro, så har vi det en annan anda. Så du vel forstanda hvor du må rekke vettlar andar ut for en øron. Og hvor vi ånder slett ikke mot det, og slett ikke kjenner til det. Og vil jeg også heller hava lot uidøy. Så jeg tar ikke knufskårene avstøv fra Heiken og Copeland og ætlen tøy brasen her. Takk om du gjerra vi hva du vilja. Fyrra Petur tror jeg atjan og utetter. Tøy at Kristus òsni hever øyna fyr lije. Han øyna fyr lije, fyr sinter. Hver løyan, hvordan spesifiserer skriften til? Hinn rattvise for hinn avrattvise. At han måtte føre okkom til Guds. Verande, tidsen av løyve i kjøttenen, så han sa løying, vær tar han ble tidsen av løyve i kjøttenen. Verande tidsen av løyve i kjøttenen. Being put to death in the flesh, til han sa løying. Han sa løyingar gongt. Vær tar han ble puska over høstdagen. Og krossfester dagen etter. Han var i fangselen øyna natt i middelen her. Og så ble han krossfester frutja dagen. Så som jeg har sett det, jeg var ikke betur. Og så døyr han av krossen. Her løyer han. Så i Guds lampe som ber synd heimsyns. Han ber munna synd opp av krossen. Og her strikar han mot skuldarbrev. Til her et strika kvitta skuldarbrev. Boja mer. Som Kolossebrevet 2 sier. Av krossen, halleluja. Til at Kristus òsni hever øyna for lije for synder. Hinn rattvise fyrir hinnar avrattvise. At han måtte føre okkom til Guds. Verande tidsen av løyvi og i kjøttenon, men rattvis gjørtur, men livande gjørtur av andan. Han var tidsen av løyvi i kjøttenon. Han sa deie vær til at han sa kjøtt døye. Det er det som hender til at menneska døyr,
eller til øynekur døyr, så dørst du kjøtt døyr, han døye. Så for anden ur, han gav opp andan, stendur Jesus. Hva hendte så? Det sørste år i vers 18 andan. Vi kvarjon, han òsne fjør og prætika i fyri andan og i fangsle. Det vil si han fjør vi andan. Vi heilig anden tåg han. Og han fjør og prætika i fyri andan som var i fangsle. De var i en fangsle. Og bøy av etter opprørsene. Som anker du var avlytner, ta i øyne for Guds lengt med å bøy av døven nøva, medan ørsten var i fyrrøyking, hver vi får til 8 svaler var frelstar ved vattnet. Halleluja. Krossar prætikanen. Jesus sier i Johannes 9:30. Ta Jesus tog hei tidsi vi etisjonen, sier han, det fullgjørst. Fullgjørst merker fullgjørst. Og han bøgde sitt høvur og gav opp andan. Her var det fullgjørst. Kvært frelseversker. Fullgjørst av krossen. Han fjør så nyer, ja. Hver fjør han nyer til hjärsta gjerraren her. Matteus 12:40. Du at ønsk og Jonas var trudjar deir og trudjar nætur i bygge kveldsins, såleis skal menneskesåneren være trudjar deir og trudjar nætur og hjärsta gjerraren her. Til her som Røytjum og Lazarus vauro og hjärsta gjerraren her. Hva sier Jesus vi tan rånsmannen som ber han minnas til sånn han kommer ut ut? Han sier, og i det skal du være ved mer hver og i paradiset. Jesus får i lesta på en fyr der, Janne. Trudjar det trudjar nætter og hjärsta gjerraren, så han får nyer og hjärsta gjerraren tar han døye. Og her var han trudjar det trudjar nætter. Og tan dagen han døye får han i paradiset. Her skulle tan rånsmannen som ber han minnas til sånn komma vi honom, vera vi honom, tan dagen som er døye. Og i det skal det være ved mer i paradis. Så tar fjøret nyer her. Og hvis du minnes i Lukas 16, om Røygamann og Lazarus, at tar sau iver og en djegv, men tar kunne hitja, tar sau kvann annan, tar tå sau. Vi kvann annan, men i middelen tar være mykje svalgfest. Lazarus i fengt Abrahams, og Røygamann i elden. Det vil sija, og i Gamla testamentet, var bare helvete, var bare helten av mye gjerraren helvete, men en pastor her var fengt Abrahams, hver teg var gømt og i fangsle. Det vil sige, og i varvårsel, det var gømt her inntil Jesu opprøysen. Ta riset teg opp vi hånden for klimmals, det høyla vi her. Til tøymen Jesus prætika i fire. Vi kvarinn han òsni, han fører å prætika i fire andonen og i fangsle. Så Jesus var ikke i tøy rumen, eller tøy parsten. Her og i Røygemær var og brent i elden. Han var i tøy parsten her som feng Abrahams vær. Han prætika i fire andonen som var i varvarslo. Og ta Jesus røys opp, så tok han tøyr opp. Og så gjørdest alt til helvete. Så som suttje at her, så som jeg vil se at her, og hatt det som vi suttje, hatt det som vi trykker om handaparsten. Men, hygg, ja, vi jo her, lett hun hitje på fyrra Peter 3:18, at han var tidsen av løyve i kjøtene, tidsen av løyve i kjøtene. Han var tidsen av løyve i kjøtene, han sa kjøtdøye. Kad Jesu deia vi vuikur, så var det til at han døye i kjøtene. Han sa kjøtdøye. Da vi tog som Jesu deia, så det til at han døye av krossen.
At her at Jesus sier av krossen, god mun, hvor er til færren fra meg. Det tog at av krossen blei okkara synd lagt av han. Galater brev 3. Og han blei gjørd til banning av krossen. Så han er alt av krossen. Det ikke at han av krossen. Galater brev 3:13. Kristus hever endurkjøpt okkon fra banning lovarinnar. Verande gjørdur en banning fyri okkon. Tog jeg skriva stendur, bannar kvørt han som har tre i hongur. Og det stendur i 5. Mosebok. At du har hongt øyn og et tre, så var han bannaver, og du skulle tekka nyer av en kvölde kom. Og Jesus døy, han hekk bare 6 timer, og tar atla brøt av bøyne hans, tar brøt av bøynene tja tøym som hinker på av vi, men ikke tja Jesus. Det tar sjå han var noe deier, tog tog der nyer. Men det stendur skriva, bannar kvørt han som har tre i hongur, og okkara tan banning som var okkon. Jesus tog han av seg, men det merker ikke til at han fikk synd i naturen. Det merker til at han ble tidsen og behandlet som om han var syndig, som om han var sikker, men han var ikke sikker. Han gikk og i okkara rom og sted. Han døg i fyri okkon. Men Jesus Kristus god kommende kjøttet. Han var god kommende kjøttet som smadrangur. Arna ble salvavur, eller Arna ble døpter og Hellig Anden kom iver han, så var han andre personer i øynene god kommende kjøttet. Han var ikke av goddomlig som smadrangur. Han var sånne gods. Men så kom Hellig Anden iver han, og tjenest han byrja i. Og ta i han hekkar her krossen, ta var han sånne gods. Ta i han døye og fører inn i hjertet gjerreren her, ta var han kjønn annar. Ta i han ikke tid til å se satans natturo. Hetta var sånne gods som fører nyer her. Og sigreie. Sånne gods døye for te og for meg. Og hans frelseversk hans krossarversk, at han døye av krossen for munnar og tunnar synder. Og at han tar en røys opp før til himmels, og bær her sutt blå, på ankra måte vært det gømt av å samle opp. Og han fører vitt og øyne for atler som betalning for okra synder, inn til aller høyligste i himmelen, og helte det ut som betalning av sottarlåtje i himmelen, av sottmalarskene i himmelen. Og vann noen evige løsjen, øyne for atler. Halleluja. Bannar kvørt han som har tre i hongur, ja. Han ble gjort til bann. Okkara banning for iver han bær hana. Så Guds lampe som ber sin heimsen, sier Johannes, og Johannes 8:29, om Jesus da han kommer å være døpter av honom. Som ber, Jesus ber hana. Han okkara synd berare. Men han var omkant høy syndigur, og gjørtest omkant høy syndigur, og gjørtest omkant høy en demonur, eller tog av seg synd, eller fikk synd i natur, eller nekka tøylukt. Han fær som sånner gods, nyer i hjersta gjerraren der, og prætigar for andun og varvarslo. Og det stendur, hadde første dømmene vita, hver han vær, hadde kjent herra dordaren der, så hadde ikke krossfest han. Satan var så bytter, han helt seg sikra via krossfesta han og drepa han. Men hva sier skriften mer? Kristus av krossen stor sikra i? Han triumferer i? Kolossebrevet 2. Fra 13. Og tykkon, verande deir utikkara syndun og av omskjering kjøtstikkara, hever han livande gjørst saman vi honom.
hevande fyrirgivet tykkun allar misgjerir, slettandi ut håndskriftina av fyrirskipanon som var imot jokkun. Han sletta ut til håndskriftina, til å si at det som loven hei dømt okkun som sek, til å bli sletta ut vid til at Jesus døy fyrir okkun. Av fyrirskipanon som var imot jokkun, som var anstøys okkun, og tåg henne borstur, neglandi henne til krosshansara. Det som var okkun imot, alt okkara, hvis vi kallar det okkara skuldarbrev, det som hei kjent okkun som sek, det ble nelt til krossen. Det ble oppvia, det ble utstrykka. Vi til at en rattvisor synda frujur, døye ui okkara rum og sted, ui tøy sted, og at han hatt, så vidt åtta dødja, døye Jesus. Men han var synda frujur, og det blei som her fleit og som her rann, det var Guds sonar, luita leisa, høylaja blau som rann her, og som nu vaskar bort okkara synder. Det gleder bådskaperen. Slettande ut håndskriften av fyrirskipan som var imot okkun, som var anstøys okkun, og tåg henne borstur hverja håndskriftene. Ikke fyrirskipanna. Loven ikke tidsi borstur. Loven her enn. Loven stendur i Exodus 20. Det kan du ikke gjøre noe vi. Du skal ikke likva, du skal ikke stjæla, du skal ikke bla bla bla, ikke drive hår, bla bla bla. Det dømer okken enn som syndar her. Og det hva vi er. Og loven okkara skolamostari a føre okken til Krist. Galaterbrev. Galaterbrev 3:24. Hvers vegna loven var okkara skolamostari til a føre okken til Krist. Hon krogar okken av. Hon lærer okken til at vi syndare, og vi kunne ikke gjøre vitta. Vi kunne ikke bjerga okken sjálf. Og så fører hon okken til Krist. Han okkara øyneste bjerging, okkara øyneste utvevor. Er vi ferdig til Krist. Vi får alltid til Kolossebrev 2. Slettande ut håndskriften av fyrirskipan som var imot i okkun, som var anstøys okkun, til å si det som dømte okkun, som var imot i okkun, og tåg henne borste til å si håndskriftene, neglande henne til krosshansara. Jesus nelte tutt og mot skuldarbrev til krossen. Det var nelt til krossen. Hva merker det? Det merker til at det er avgrått. Det er betalt. Tog at okkara skuldarbrev kravde til at vi skulle dodja, for okkara synd. Men her dør Guds sonur fyrir okkun. Hvor åtti a dodja av Jesu krosse? Barabbas, som var en sekur ronsmævel og mordare. Den ringast av synder som kan hoksast. Han åtti a dodja av krossen her. Pilatus spurte hvem skal djeva dekun? De sier djeva kun Barabbas. Hva skal ta djeva vi Kristus? Vi Jesus som kallar av Kristus. Krossfest han. Det vil si at han som åtti a dodja av Jesu krosset, det var Barabbas. Og det er og to. Men her døg Jesus i stedet fire. Så la kjøpte han noen frøy. Og hans løying var til at han bær okkara synd. Og tåg av seg okkara synd. Og døg som om, Gud behandlet han som om han var sikker. Han tjekk i okkara rumsted. Altså, det vil si god feir behandler han så. Men ta i skriften oppletter frelsene og gledebådskapen for jokken, så det Jesu Kristi deg av krossen hon, og at han var griven, og at han røys opp. Vi kunne ikke lese noe træt her, eller trekke noe fra her. Sier vi til at han ikke døg, så har vi ikke noe fra. Sier vi til at han døg og ikke var griven, så har vi ikke noe fra. Sier vi til at han døg og var griven, men ikke røys opp, så har vi ikke noe fra. Det til at han døg for synder okkara samsvarende skriften, og at han var griven, og at han har 3 dager røys opp, det gledebådskaperen.
at han blev punter av Satan og tog av seg Satans natur og kålar til helvete og trudja nætter til Satans falslæra. Det passar ikke. Skriften lærer ikke det. Men at han får nyer her, ja, han får nyer her. Han får ikke i elden. Hva gjør han her? Han prætkar for anden som var i varvarslo. Men vi til at han døye, hva døye? Kjøttet. Han la deg igjen i kjøttet noen. Anden får ur og får nyer i hjärsta gjerrerne her som har vært trudja nætter. Og ta han så reis opp atur. Så sikrer han deian og helvete. Helvete vært her rom i hjärsta gjerrerne som her som en pastor vær av brandsfeng. De var her altså. Men nu paradis og himmelen til ta vid nu dodja så har vi ikke gjer her nere. Vi bor ikke etter noen. Tøy kan Paulus skriva til at han var rykter opp til en tredje himmel, opp i paradis. Men paradis et år som uttrykker en sæla støv, her som du erst i Guds verju, her som du er tryggur. Det er det som paradis merker. Ja, hekk. 17 Korint 12. Jeg kjente jo en mann og Kristi i første åren så igjen, kvart og i likamne er du ikke sida, eller kvart utgjør likamne er du ikke sida, god veit, og en slik han rikta han opp til hins tredje himmels, til den tredje himmelen. Og jeg kjente jo en slik han kvart og i likamne, eller utgjør likamne er du ikke sida, god veit, hvordan han var riktur opp inn i paradis. Men Jesus sier vi annan rånsmannen, han som tror han, og i det skal det være vimmer i paradiset. Jesus fører ikke til himmels opp, han fører ikke opp i paradis til det han døye, han fører nyer. Tog han være i hjertet gjerreren her, og i trutja det og trutja nætter. Tog han døye jo, hvert døye, lika med døye. Men han fører og i andan, eller vi andan, og i hjertet gjerreren her, og prætiker for andan og varvarslo. Og ta han røys opp at så han liklar deians og helvetes og bergen. Oppenberingen 8:16. Og ta sa han fettle vi hans føtter som deir, og han leier sin høyre hånd på meg, sier han det vi med øktast ikkje, jeg i en fyrste og en sørste. Jeg i han som lever og vær deir. Og så er livande om evermøyr. Amen. Og han liklar deians, helvetes og deians. Han liklar helvetes og deians. Jesus. Det vil si han vil ta valde, han har vunnet ta valde atter. Okkara vegna. Her sier han liklar helvetes og deians. Halleluja, han tog han sikra i. Laus vi nekkan til at det er Kolossebraven. Kom her. Kolossebraven 2:15. Ta les ikke, kom stilta. 2:15. Og hevande våpna. Fyrsta dømer og måtter, hver? Og i krossen. Helt han søgning av tøymen åpenløslige. Stør sigrande i tøymen og i hånden. Og i kvarjon. Og i krossen. Du skal lese det sammenhengande fra fyrstan. Slett han ut håndskriften av fyrskipan som var imot i okkon, som var anstøys okkon, og tåg hana borstor, neglande hana til kross hansara. Nailing it to his cross. Jesus neldet det til sin kross. Og hevande avvåpna fyrsta dømer, han avvåpna i fyrsta dømer og måtter. Og i krossarversjonen, helt han søgning av tøymen åpenløslige. Stør sigrande i tøymen og i hånden. Paven sier i 2015 i Amerika at Jesu krossarversk var en fadesa. Pave Francis tog en fadesa og en falslærare. Jesu krossarverk var ikke noe fadesa.
Det mot hjärtans och allit. Det Jesu Kristi fullgjorda verk av krossen. Här var det fullgjort. Och till vi sände ut till att prätika öron. Krossens verk. Åren om krossen. Till för jag som är frälst Guds kraft. De som inte suger nekka krossen och inte orskar höra krossen så vill jag flyta det till något annat. De är antikristlig. De har Satan i sig. De som vill jag flyta avhärselna från krossen till och uppspinna nekka annet här i mittlen krossen och upprörsna. Flyta det hela här till. De brankla glädjebåskapen. Och prätika du en annan glädjebåskap. Så har du glädjebåskapen självor. Kvärt hände i samband med Jesu deia, gravlegging och upprörsning. Kvärt märker kvärt på en tutning hever allt och kvar är räffyllt och allt detta forskjelliga. Det är av all större tutningen. Det skal du inte pilka vi. Och han som pilka vi det, han bröjter glädjebåskapen. Och så hever du en annan Jesus. Och så fast du ösen i en annan anda. Och det är kvärt heigen patje hevor. Det är en annan anda. Så är det Korint 11. Fra troi. Men kvøye fire, bær ikkje vi nøkron brøkton, og så høggarmuren tølti evo. Jøgnun snifunne suina. Såløys tykkara hoar skulle være spilter fra einfalt løyganon, som er i Kristi. Tykkara hoar skulle være spilter fra einfalt løyganon, til einfalt. Til einfalt av er i Kristi. Det er ikke rakettvoisint. Det er ikke noe annet. Det er ikke noe mer. Folk er så sjuke etter alltid at når vi tar en spesiell åpenbering, tid vet det ikke. Vi det. Og så flyter det det hele og brøyter det til noe annet enn hva det uverløkene er. Skammet du kunne ha. Det er han som kommer prætikar en annan Jesus. For han vet ikke hva prætika. Eller de får en annan anda. For han vet ikke hva finnes. Eller en annan gledebåskap. For han vet ikke hva tidsi møte. Ta måtte du velbor evig vi honom. En annan gledebåskap. En annan Jesus. Og en annan anda til honker saman. Har du en annan gledebåskap. Og trust honom. Men det er ikke Jesus Kristi gledebåskaper. Det er ikke ratt. Du alle det er ikke krossarverset, du alle det er, og du helder at Jesus ble til en demon i helvete, og han døg andalige, og han måtte endurføast i helvete, og så kom opp etter. Så du tror du har hørt en annan gledebåskap? Du tror en annan gledebåskap om en annan Jesus, han er ikke Jesus. Og her du finnes noen annan, anda her, så du finnes jo en annan anda enn heilig andan. Så skjønte aldri at du spurst og detter og veltist og skummar om munnen. Det trykker vi allmentlig vel, og jeg var i dørsning for i. Søytna Korint 5, 21. Til at han hever gjørst han at vera synd fyrir okkon, som kjente onka synd. Fyrir at vi måtte være gjørd rattvise gods og i hånden. Jesus ble gjørd til synd. Det merker ikke til at han ble gjørd synd og i sunnen vesen eller i sunnen natur. Det merker til at han ble gjørd til åkt. Han tog det av seg
som sutt, som om det var hans herre. Han tog det. Jesus bardist han bardejan ut i Getsemane. Han sa en byggar eller en kärlek som är så rävlig. Han svarta i blå. Han ville inte dräcka det. Han visste vad det var. Att han löjen han skulle göra någon. Och det var till att han skulle... Här skulle det vara uppfyllt som Johannes Döparen har sagt. Så är Guds lampe som teker borstur. Sint Hamsens. Han tog henne av sig och bär henne borstur. Han bär henne av sig. Han blev räfsad som vi åtta blev räfsad. Det märkes till att hans natur har bröttist. Slett inte! Det är falsklära! Det är falsklära. Han är syndbäraren. Han tog akkurat synd av sig och bär henne borstur. Og neldi han til krossen. Petur. Fyrra Petur, 2, hør nu. 24. Som sjálvaste sjálvur bær okkara syndir, og i sunnen egna likam av træje. Han bær det, ja, faktisk oi, og på træje. Han ble gjørdur, han gikk under Guds dom, og Gud behandlet han som sekan, men han var ikke sekur. Hatta måste skilja. Han var ikke sekur, men han gikk, han tog det på seg. Men det mest ikke til at han ble syndigur. Men han bær syndina borstur. Han avgrådde henne. Hvordan ble han avgrådd? Vi at refsingen ble utint iver han. Hvordan? Vi til at han døy av krossen og løy og døy. Fyre okra synder. Og bøyntorna døy, så sier han til fullgjørst. Det sier han til morgen, han vakna opp. Eller ble vakter opp atter. Nå tar han bøyntorna døy. Halleluja. Etter mot allit. Etter mot trygg. Bær okkara synder og sin egna likam av træje. Fyrir at vi verande deir med at vi synden skulle liva i fyrir rattvise, vi kvars flanjum til våre grøtter. Halleluja. Takk og lov. Kristi lojing, Hebrea brev 2:9. Hjelp meg, Herre Jesus. Men vi søkja Jesus, som var gjør det lite lagre enn ønglander for løying deians, krundan vi dørd og æro, at han vi Guds nøye måtte smakka deia for kvønnmann. Men vi søkja Jesus, som var gjør det lite lagre enn ønglander for løying deians, krundan vi dørd og æro, at han vi Guds nøye skulle smakka deia for kvønnmann. Han smakka i deian, ja. Han døye, ja. Han løy deian og i likamenon, fyrir Petur 3:8. Han løy deian og i likamenon, fyrir Petur 3:8. Og i likamenon. Han løy deian og i likamenon. Så døye likame. Kvært hei god fyrirrøyga Jesus som offer. Kvært offra Jesus sutt likam. Hebrea brev 25. Hvers vegna tar han kjemur inn i heimen, sier han, slateroffer og offer vilders to oi, men eit likam hever to fyrirbygve mer, eit likam hei god feir fyrirrøyke honom. Ta i heile anden gæt åre i stauren og i løymaur Mario, og framkom Guds sonur. Han ble føddest i en likame. Hetta var et likame som skulle offrast
som offer for jokken. Jesus offrer sitt likam av krossen og sitt blau som var Guds egna blau. Det betalningur for jokken. Vujare. Vers 20. Vi kvarju vilja vid halgair jögnun offringina av likame Jesu Krist, øyna for allar. Halgavur og offringina av likame Jesu Krist, øyna for allar. Matteus 16, 21. Pinsane må få fingrene ur nøsene, og ikke fylke heigen. Øyde bøker eller filmer eller bond av Kenneth Heiken blekka det til helvedes. Etla Copeland, han sier det, anstidselig andagsbøker. Det til å lære folk til å være sjálvopptidgen, superegoister, og bare også på egne opprykken, og ikke annet. Nok ikke Kenneth Copeland som en bror i herren, men en satans falslærere. Matteus 16, 21. Fra torre tog fram for Jesus under søgna lærersøgn søgnen, hvordan han måtte fære til Jerusalem, og loja, mange ting av tommen eldste og fremste presten, og være drypen, og være røstratter, hintria dagen. Loja, mange ting, og være drypen. Hver lojan? Han pushkaver og krossfester. Han løy av krossen. Og så hva så? Og være røstratt ut 3 dagen. Det det som skriften sier. Det det som skriften sier. Det det eneste skriften vil lære okken og gjøre okken av vita, og ta i Paulus kom til Korint, så prater han Jesus Kristi krossar deg, for okkar sinter samsam skriften der, at han var griven, og at han har 3 dager røys opp. Det det eneste du bruk for å vita. Og hugsa du hva hände så her? Ja, för så hva hände så med han var deir? Hver fjord han? Matteus 12:40, han får hjärta gärren her. Hva gjør han her? For jeg prater tro i 18:19, han prater for Anton og Varvarslo. Slått brott! Det det. Og hva menes det så vi at han gjør det banning for jokken? Ja, det var det vi var banna i, men han tog det på seg som om han vært, men han var ikke. Han bær da. Tøy kom det god feir, ikke hitje åan, tøy måtte god feir trekja seg med han døya krossen. Kvøy, tøy okkara sind. Kvøy misnøyd her, kvøy kom gjerskjolt, kvøy var myskur, kvøy det var Guds vrøye i sind, som alt ble helt ut i Jesus. Og krossen hon. Det var her. Det var med en hekk her. Men oi han døyr her, så sikrar han. Du tar vinner han okkon. Satan vann aldri nivren hon. Skjolt av krossen sikrar Jesus, og sikrar i första dömen och måtten och sätter det uppenbarliga fram och gör det till skammar. Han är sannlagen. Tid som har fyllt. Kenyon, Heiken och Copeland, de kunde vända om och skamma det kunde ha. Att fastlära. Galaterbrev 8. Galaterbrev 8, 6-9. I undres og at til så skjøtter og bortflotter fra hånden som kallar det kun inn i nøye Kristus, at han en øren gledebåskapet. Sars du? Som ikke en annar, men det har vært sommer som avregler at det kunne ville spilt gledebåskap Kristus. Så sier han, men til at vi, eller en angel fra himne,
Præt ikke til nekran annan gledebåskap enn han som vi har prætika til ta veri han bannavur. Tar som prætika at Jesus ble gjørt til en demon og tog oss Cynthia og Satans natturo og måtte endurfåast til helvete veri tar bannair kvart han einar til øyn. Så man lukka mykje kvart anna tar hvordan flotter, vel domter og vel prysar og snakka bøker til å skriva og snakka under til å gjørst. Det mer flikvann lukka mykje. Galaterbrev 6:14, Paulus sier, men God søyde fyrir at jeg skulle rausa mer utan i krosse vår Herre Jesu Krist. Vi kvarjon heimuren krossfestur mer og heimuren. Han rausa seg i krosse Jesu Krist. Det vil si at det versk han gjør det av krossen hun. Ikke i helvete. Filippebrev 2:8. Og verande funnen og snige som mevor, ei mukti han seg sjálvan, og gjørdes lojen et deia, enn ta deia krossens. Deia krossens, ikkje deia andlion deia helvetes. Nei, men deia krossens. Hva deia krossen? Likame. Ta likame god ei givjåden. Han løy deian ui likamenon. Han løy deian ui likamenon, fyrir Peter 3:8. Jeg har omgar respekt fyrir som pinsaklatten hon. Jeg er sjálfur pins, men jeg identifiserer meg vi David Wilkerson. Jeg identifiserer meg vi Leonard Ravenhill. Jeg identifiserer meg vi Arild Edvardsen. Jeg identifiserer meg vi tar pinsar som ikke har lært det her. Reinar Bonk i Øysene. Han kjennes det vi. Hebreerbrevet 12:2. Hyggjande til Jesu, opphavsmanns og fullgjerara troar okkara, som fyrir ta glede, som framafyr i honom var sett, uthelt krossen. Her løy han. Det som han skulle uthalta, det som han skulle loja og tåla, det var krossen! Jesus brende ikke i helvete. Han kjepte med vi sunnen deia og sunnen blaue. Uthelt krossen, vannvirrande skammena og settstur vid høyre håndene av hasette gods. Halleluja. Kolossebrev 8:20. Og hevande gjørst fri, jøgnun blau, krossar hansara. Hevande gjørst fri, jøgnun blau, krossar hansara. Vi hånden at gjøre öll ting sått vi ser, vi hånden sier, hverst det være seg ting å gjøre, eller ting i himne. Kolossebrev 2:14. Tavet lise, slettande ut håndskriften av fyrskipan som er imot jokkun, som er anstøys okkun, og tog han av borstur, neglande hana til krosshansara. Hette gledebåskaperen. Som Kenyon og Hagen og Copeland og Dollars og Meyer ikke prætika. Det var brangla gledebåskap Kristus. Det prætika en annan penga Kristus. Og det var visselig en annan anta.
Predikan apostlarna. Vi færa til gjerningarna. Gjerningar apostlarna 2, 23-24. Han verande given upp vi fyrirskipa i rai og fyrvitan gods, heva tid tidje, og heva vi vondun håndun krossfest og vie. Kvann god hever røst opp, hevande lost punner deians, av til at det var ikkje møveligt at han skulle være hilden av honom. Krossfesting Krist og opprøsten hans herra. Her han kjanna. Gjerningane 3:15. Tid som har fyllt her så falsklærerne skulle vende hvert han øynast i øyn. Og komme atter til tykkara sann og kristne trygg som det hadde og åren til ble vittløyter av Vitan Runavik. Olovsens år. Gjerningane 3:15. Og drev på prins Løfsins, kvann god hever røst fra dem deio, hver omvidere vittner, drev på han, kvann god hever røst fra dem deio. Det predikat av gledebådskapen, som Paulus lusti i 4:15, hvordan Kristus døye for synder okkara, samsvarande skriften her, hver av krossen. Han løy for meg her, og han døye til å betale noe for min deie. Her døy han. Og så røys han oppatter. 4:20. Vere til tikkun kunnot atlun, og fri atlun falt i Israels, at vi navn Jesu Kristus Nazaret, kvann tid krossfestu, kvann god røste fra dem deio, enn ta vi hånden stendur som er over her framme for tikkun høylur. 4:33. Og vi miklar kraft bæra apostlarna vittni opprørsne Herrans Jesu, og mykje nøye vær pjata om nøtlun. Ikke hans kålan i helvete, men hans opprørsne. God fedra var røst opp Jesus, kvann tid vau og hang då et tre. Han krossar deia og opprøst. 24. Han røste god opp in 3 dagen og sundi han åpenlyslia. Jesus Kristi opprøst. 13, 22 til 31. Ty at tar som dveljast i Jerusalem og tar stjøtnarar, av ty at tar kjent han ikkje, eller tar rødder profetarna, som vera listnar kvann sabbatsdag, heva tar oppfyllt her og jeg fordømer han. Og til at tar funnet unga grunn til deg og i honom, til troa av tar Pilatus at han skulle være vien, dripen. Og til at hadde oppfyllt alt som stod skriva om han, til tar han nyer fra treien og lødde han og øker avhuset. Jeg forteller han om hva hendte. Men god røste han opp fra dem deg. Jesus Kristi krossar deg, gravlegging og opprørsen. Det nok. Det det som okkene bøy av pratika. Det gledebådskaperen. Det tar som spinna og for å fantasera, spinna mer og tar lekja træt. Forbanna i verdor. Sier jeg på Galaterbrevet 8, 6-9. Jeg har ikke vi tar å gjøre. Og vil heldig ikke ha nekka vi med å gjøre. Da kan halda seg lengt vekk fra meg. For den øyneste øyn. 16:2-3. Gjerningane 16:2-3. Og Paulus, som hans hottarla vær, før inn til torra, og trutjar sabbatsdager, skift i år vi tar ut fra skriften. Oppletande og hevdande, at Kristus måtte nei ut heva lie. Og rysa atur fra tom deio. Hver lojan av krossen, det det samme som det. Og rysa atur fra tom deio. Og at det Jesus kvann i pratiketikkun Kristus. 26. 23.
26-23, at Kristus skulle loja, og at han skulle være en fyrste, som skulle rysa fra dem deio. Og søgna falskjene ljøs, og for høytningen. Hatta merker til at han en fyrstefødde fra dem deio. Det til at han den fyrste som røys fra dem deio, for omkant jeg dodge atter. Det var folk som ris opp fra deion, Arjen Jesus. Jesus røste folk opp fra deion. Og Elisha røste folk opp fra deion i Gamla testamentet. Men det døy jo atter. Det som ta nødja og Jesu opprørsen, det at han røys opp under dårdagjørelsen likam for omkant jeg dodge atter. Tøy han den første. Kolossebrevet. Tøy han okkara fyrstefødder. Det merker ikke det at han ble enderfødder. Nå, han føyingen taler om hans likamlige opprørsen. Ikke annet. Altså. Folk så bort. Kolossebrevet 2:15, som myntins og skjønnlige gods, hin fyrstefødde. Tjokk var i en skapning. Hvor han til? Tui han den fyrste, og de evige, så han den fyrste røys opp fra deion. Sånne gods, menneskesåneren. Som døy likamlige, han døy angant i andalige. Jesus døy angant i andalige, han døy likamlige. Han døy deian og i kjøten. Og han størsikra i over fyrsten og måten, og i krossen, av krossen. Og han fører vi andan og prætika i fire, andan som var i varvarslo. Halleluja. Fann nu sannløgan inn, det tror jeg på. Halleluja. 4 Korint 2:8. Kvann anger av prinsen hesa heims kjento. Kvann anger av prinsen hesa heims kjento. Det vil si første dom. Det tar som han vann og tar han døy av krossen. Du skiljer ikke det her. Hvordan deien tja herran skulle være en sigur. Det tog han var kommet å gjøre det for jokken. Han har en mission til å vinne okkon, og det gjør han her. Kvann anger av prinsen hese heims kjento, til at hadde der kjent han, ville der ikke haft krossfest herra dårdarinnar, hadde der kjent han. Det var et eller annet sted blindair. Og da skilt du ikke, Satan og hans herlig skilt du ikke, for at nå hadde det endelig tidjan. Og Jesus sier at det var tøy med myrskursins. Og han sier i Judas, det som du gjerst kjøtt, og det er tøy med myrskursins. Og myrskri slappet ut inna nekka her. Satan slappet gjøre det som han skulle gjøre, og han helt seg sikra, men det gjør han ikke. Han kunde ikke halta, deien kunde ikke halta herran. Kunde ikke halta noen. Det har vært langt lys i omstand. Han kunde ikke være heldig av noen. Halleluja. Jesu egne år om løying, deia og opprørsen søyna. Matteus 16:21, det har vært langt lys, ja. Matteus 16. Til 23. Og medan tar dvaldu i Galileo, sier Jesus vidt tar, menneskesonen skal være sviken inn i mannehentur, og tar skulle drepa han, og en 3 dagen skal han være røstrattur, og tar våre avbæra syrkner. Hatt det. Første pastor og andre pastor. Tar skulle drepa han, og 3 dagen skal han være røstrattur. Men ta mittaste pastoren, det som synes jo 4:15, at han ble ikke bare dripen, men
lagdur í grøv, griven. Matteus 20, 18-19. Så vi færa nian til Jerusalem, og menneskesonen skal være svitjen hinnom fremstu presten og skriftlardo, og tar skulle domfella han til deia. Og tar skulle djeva han iver til høytningarna at hoa, og at hufletta, puska, til hans lojing, sarstu. Og at krossfesta han. Og hin tria dagen skal han rysa atur. Jesus sier han ikke annan til. Skriften sier han ikke annan til. Og her som der leggja anne uita enn til, her har der brangla skriftena. Og til at gjøre der til sunne egnu øyelegging. Der som brangla skriftena. Der jo falslærarar. Det hva Kenneth I. Hagen eller han var en falslærare. Og Kenneth Copeland en falslærare. Joyce Meyer en falslærare. Petur. Søytnan Petur. Søytnan Petur 3 fra 15. Og råkni at lengme vårs herra frelsa. En ta som okkara hot elska I brauer, Paulus, òsne samsvarande vusdømmen hon given hever skriva tikkun. Som òsne I ötlun sunnen epistlun, talande uthøymen hese ting, og I kvarjon somme torfur at vera skilt, kvarje tøyr som avlardir og avstøvover, brangla, det vil si spittla gledebåskapen, som vi løs ærast denne, ansu tar òsne gjerra vi hinnar skriftenar, ser sjálvun til øyeleggingar. Og nu Kenneth Copeland færen underatur pavan I Rom, som antikrist. Vel gagnist ikkun blind og nissun som hava kjøpt andagsbøkene til Kenneth og Gloria Copeland. Nu var det blevet så signai og røyk, akkurat som deg, vi som falska tannpasta smuilen nun. Det vittløyt av Satan. Jesu år om lojingsøyna etter opprørelsensøyna. Lukas 24. Etter opprørelsensøyna. Hva sier han ta? Hei han brent trudja det og trudja nætter I helvete? Eller hva var hans lojing? Var det krosseren, eller var det helvete? Var han I elden I helvete, eller var han I paradis? Ja, og det skal det være vimmer I paradis. Og han får prætika for anden og I varvarslo. Og I faun I Abrahams, hvis du hever nekka veit. Det ganske du kjever. Ja, så må jeg bare hava det fyrdekon. Det tog jo bare folk vakna og ikke fylltja fastlæraren. Lukas 24, vers 20. Og hvordan tar fremstu prestaner og okkara stjadnarar gav han opp til å være domfeldan til deia og hava krossfest han. Og 25 til 22. Ta seg han vittor, og darar og søgnfører av hjärsta, at trygg var ödlun som profetaner hava tala. Åtti ikkje Kristus at hava li I hese ting, og a færa inn I sunna dord, li I kvarje ting, og samanhengen så det av dømt han til å være krossfestan. Han la I krossen. Hebrea brev 12, 8-2, ta laus over bondiane. Han uthelt krossen. Det var hans lojing. Og byrjande vi Moses og öllum profetunum, utleie han tøymun I öllum skriftunum, tingene vi vujjande seg sjálvun.
Ikke fylgja bortom tannpastasmøylun, som djeva lyfter gull og grønnar skauer, som Jesus ikke vil lova der. Sødna Korint. Nei. For at vi da har haft, jeg hadde kommet jøkken da. Vi er øyligere øye. Sjåvant. At det er sånn dans som nekka være alvorlig rom. Så er det her, så god hjelp der. God hjelp der. Eller ikke, nå blir det ikke dumt å hæsen. Putt, tiden her. Jeg skal sannløkken fram alt. Jeg skal lave sannløkken og ankerligt. 4 Timotheus 6, 3-5. Om nekkar med vår fralære arvuse, og jotte, altså han jottar ikke fyrir, eller jottar ikke til, jotte til høylnamra åra, han jottar ikke for høylnummen åren, han jottar ikke for til sann og rødt og lærerne, enn ta åra vår Herre Jesus Krist, og til godslærerne, til å si doktrinene, som samsværende vid godligløyga. Han hastaurer, vitandi åndsje, men sjukur etter spurningun og årastrøyen, hverjun kommer øvund, strøy, utskjeldaner, andre elgrunar, renkvarger åradråkter av mannen av spiltun hoen, og øya sører for sannløykanon. Haldande, at vinningur godligløyga. Har du haft større vinning, så det du blir godligere. Tar sett at det tar hjertans tråden, og pengar likvid god, altså. Tjås ned hunden, tjås ned ølvunnen. Haldande av vinningur godligløyga. Fra sløykun hev til undan. Fra sløykun hev til undtrekte. Hev ikke vet patje gjerra. Hagen patje, Copeland patje, Kreflo Dollar patje og Joyce Meyer patje. Og de som lærer seg lærerne her, jeg vet ikke hva det er. At det er en troarørslo fløyeren her. Jeg skal ikke si hva den øyneste øyn, men jeg vet ikke bedre. Det øyneste jeg vil si til at det er ikke alle pinsar som så, tog bedre. Og viser ut at pinsarrørslan, hun av gode. Og god til uthelt sin anda og sin kraft. Han har atlan ekki her, men Satan kommer og alt hui og vil så ildgræs i mittlum kvoiti og forpurra det og få det av spåren. Men jeg kjenner jo en sannan pins fra en falslærande ulve. Til himmel og i monura David Wilkerson og Kenneth Hagen og Kenneth Copeland. Jeg lurte etter bondun og talun og videobondun etter Hagen og Copeland fyrst, og en at hui, jeg alltid en kvalma i bøtjennom. Og hei ankra bøg, hei en bøg, som Hagen skriva om hon bare Jesus, og jeg åpner en og leser ankra søv, at det var ikke Jesus. Jeg tog ikke skilja det. Men nu har vi bare lagt alt til å hittle, og negg, harran så her, og har bare etter Guds år, alltid blir vasket av Guds år, og nu suttje jeg. Nu føler jeg suttje akkurat hvert. Og du har suttje akkurat hver falslæren og hvor arvise, hvor at du merker noe her, noe ravruskande gale. Akkurat hva det ja, det tror jeg en annan gledeboskap. Om en annan Jesus, du har en annan anda. Du velta der, sputja der, flenna der, øyla der, og så svetjer ut. Og tar du høyre flenna, det akkurat som du høyre en eller annen spotta og flenna. Ja, det hva det Det hva det Det akkurat hva det
så det 4 Timotheus 4:16. Til endans, gjev gatur etter der sjálvun, og etter godslærene, halt afram ui tøymon, ty a vi a gjera hetta, skal tu frelsa bægi til sjálvan, og tei som høyra til. Gjev gatur etter der sjálvun, og etter godslærene, halt læruna røyna. Ty a vi a gjera hetta, skal tu frelsa bægi til sjálvan, og tei som høyra til. Halleluja. Og 5 sier Jan, og tøyr elstar som stjøtna vel, skulle være tvøyfaldan. Læt tøyr elstar som stjøtna vel, være taldar tvøyfaldan høyr verdar. Ser stekliga tøyr som strevast i årenon, og godslæro, the word and doctrine. Og ærestanden sier han sier, inntil det kommer, legg der øyna vi opplestren, lærerne, bla bla bla, lestren og lærerne. Du har lært å lærerne, halt henne fram. Halleluja. Vi er gjerne hetta skal du frelsa bægi til sjálvan og þeir som høyrer det. Det vil si, hvis læran fyrir av lægi, det har vi langt å se. Det en annar gledebåskap, ta skal han som taler han vera bannavur. Så alvorligt det. Tog at han fyrir det ikke sannløgjen, så det ikke Jesus. Og få det til en annan, få det til en anda, så det ikke høyla i anden, men en annan ande. Hva det til? En devil. Så er det ikke alt at det eneste det dreier seg om, tar vi det sammen, så tar jeg tid til sammen, er slett samme vet ikke langer. Men nå dette anker færre rekke ut, ja, men er ikke frelst menneske? Nå har han et eller annet. Kvært? Det er slett sammen. Okra tempelet høyla i andans. Og da vi blir frelst, så fyr Satan ut. Og så kommer han og finner tekstar tjej andar, og tar røyna komme inn. Men til ta, og til øyre være saup og prutt, og ikke bare ta, men også fyllt. Du er like med tempel til å si hus, høyla i andans. Bor han ut der og fyller kvart rum, så er det ikke plass for Satan. Og til sannløgjen til en frelstun, tryggvande, ansfyltun, kristne mennesker. Ja, halleluja. Her er jeg for dem som har lyst til dette ned, etter en alvorlig herrebåskaper, så beit hatt i sannløgjen. Jeg har også med her 7. mai i fjør, jeg har hatt dette nyskriva, at du balt meg og korset meg, jeg har falt av meg og gjort et innsleie, jeg har sett det ut, men nå måtte det altså være. At det er altså det. At det kvart som har men akkurat det, at å lære dundrande falskt, inn i tjattnene, hva det gledebåskapen for nækka. Tar av lært en falskan gledebåskap, og tog lyset ut år forbannelse om livet der. Heiken, Copeland og alt dette patch her. De kunne gjøre så vel å vende om. Alle samler, og Jesu navnet, først som ordla minne. Amen.